Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til FIFA 19 spillekarriere med Odin Strong. Jeg bare ble litt sånn der, så bare den veldig fancy introen her på at det er en spesial rivalisering, var det det sto? Spurs mot Manchester United, er det en virkelig sånn rivaliseringsgreie? Altså, jeg hadde skjønt hvis det var United mot Arsenal eller United mot Liverpool, men ja, det har vel kanskje vært noen skikkelig rivaliseringsgreier. Ja, rivalisering mellom Spurs, ja, ok, jeg tror ikke den var så, altså, tidligere da, når United spilte mot United spilte mot Spurs, det var hvem som sa det, var det Beckham eller Gary Neville eller noe sånt som sa det, at i hvert fall tidligere da, så var jo de kjent for å vinne mot Spurs, både hjemme og borte, men nå har jo selvfølgelig kanskje Spurs blitt mye bedre, jeg vet ikke. Uansett, vi skal spille mot Spurs, hvilken dato er det da, det skal vi sjekke, men det som er greia er at Spurs tydeligvis gjør det dårlig om dagen, de er på 14. plass nå. De var på 13. sist. Ok, da er de på 14. nå. Med 7 tap, 6 uavgjort og 4 seier. Men som sagt, jeg skal ikke jinxe det, fordi jeg hadde en følelse på at det kom til å gjøre det, at det der kom til å være en motstander som var litt vanskelig, siden nå startet vi greit mot Brighton og Southampton, trodde jeg i hvert fall, men det ble jo ganske vanskelig å bare få scoret på de. Så, men vi får se hvordan det her går. Skal vi se hvilken dato er det? Det var det jeg egentlig tenkte på. Det er 21. desember. Skal vi spille på julaften forresten? Vi får heldigvis fri på julaften. Det er på en mandag her tydeligvis. Så det er kampen før julaften da. Og det hadde vært en fin julegave hvis vi vinner mot Spurs borte da. Det hadde vært veldig kjekt. Så la oss gjøre det. It's a game really we don't have to sell for you. It's got such a fascinating history. You know the interest. We could have sold the stadium out, what, 5-6 times over, I reckon, because of the history of the rivalry here. Hopefully it lives up to the billing. Alright, da er vi, vet du, på hjemmestadion til Spurs, som heter så mye som og nye, har de fått ny stadion, eller er den ganske ny? Jeg vet da, fader, jeg følger ikke Spurs, jeg vet ikke, det stod Tottenham Stadium, så jeg vet ikke hvorfor ikke de har gitt et ordentlig navn til det, men ok, der har vi Odin Strong og Bergwijn og Seknini som går ut sammen i hvert fall, skravler om et eller annet. Nei, altså, selvfølgelig, målet er jo alltid å få 3 poenger og vinne, der er han der Dele Alli som han spiller fortsatt her, ja. Han vet jeg ikke helt hvor er nå. Han har falt helt av vogna når det kommer til... Han var jo et veldig stort talent på den tiden her. I det spillet her, men falt helt av. Nå tror jeg han spiller for... Han spilte for Brighton, tror jeg, en periode. Ja, som sagt, han var jo et veldig stort talent som var veldig lovende i Spurs. Harry Kane spiller fortsatt her også. Ja, nei, jeg vet ikke. Det er jo... vanskelig. Det er jo noe med det også, når du får så mye hype, og det er så mye forventninger til deg da, så er det jo kanskje veldig lett å falle, du har mulighet i hvert fall til å falle under presset da. Eller rett og slett at du blir lei av fotballlivet, og heller vil kanskje gjøre noe annet, eller bare vil spille en litt annen liga, jeg vet hva, jeg vet ikke. Jeg kan ikke snakke fra erfaring, for jeg er ikke noe stor fotballstjerne, og sånt, men ja. Men det er jo veldig viktig med riktig oppfølging også da. Selv om du er en lovende talentspiller, så må du jo alltid jobbe da for å bli bedre. Forbedre deg selv og ja. Ok, men da skal vi se hvordan du gjør det her. Tottenham Hotspur Stadium da. Veldig rart at de ikke har et eget navn på det, synes jeg, men Tottenham Stadium. Ok, så du har ikke gitt en eget kallenavn eller? Nei da, det var det ikke. Ok, de starter skummelt, men De Ligt er solid. De Ligt er, jeg er veldig glad for at vi har De Ligt i den karrieremodusen her. Det er veldig synd at ikke de har han i virkeligheten også. Han er jo nederlandsk, så hadde det vært noen som hadde... Oh Jesus. Hadde det vært noen som kunne kalt på han, så hadde det jo vært han Ten Hag. Men nå har vi jo mange andre gode spillere her også, så... Og Pogba får kastet han ikke etter den da. Neida. Ten Hag har jo hentet mange gode spillere. Nå fikk vi hentet Anthony også før overgangsvinduet var over. Å, herregud. Bergwijn prøver seg på en sånn din, ja.
Nei, vi fikk jo henta Anthony før overgangsvinduet var over, fra Ajax, og det er jo veldig kult. Vi har et veldig godt, solid lag nå. Nå må de bare prestere, og det har de begynt å gjøre nå. Men de må jo fortsette, da, selvfølgelig. De spilte jo mot Arsenal her om dagen, når jeg tar opp det her, og den var jeg ikke helt sikker på åssen skulle gå, men de vant den. 3-1. Veldig deilig. Så de må bare klare å holde opp prestasjonene som de gjør nå, så blir det bra. Det likte jeg. Solid, altså. Å, dæven. Deilig å se. Ok, gutta. Hva skal vi gjøre? Vi må få til noe her. Spille mot Spurs. Jeg syns ikke de er så veldig til å kødde med, altså. De burde være gode, i hvert fall. Klarer du å få inn i midten her igjen, da? Ja, sånn. Og så så mister jeg den, da! Jeg er så treig og jeg tar imot ballen, og så tar jeg meg en kaffepause i rundkjøringa der, og så snur meg rundt, liksom. Tror jeg har så god tid, og så kommer den og snapper den. Det er skjer altfor ofte, ass. Venn, ja. Og så tar de OK. Nei, du skulle venta! OK, klarer du å få den inn i midten her, ja? Keeperen var litt for rolig der, syns jeg, til å bare la den passere. Men det var kanskje lenger unna enn det jeg trodde. Ja. Jeg vet ikke. Men computerne får til ting, de òg, da. Det skal de ha. I hvert fall Brighton hadde jo forrige kamp, så hadde jo de to veldig solide skudd i starten av kampen. Det her måtte virkelig strekke seg for å ta. Fuck. Vallejo. Okay. Der, ja. Nice. Jeg står og venter på ballen. Jeg er ikke så veldig fan av det, altså. Jeg tror Odin Strong tror han har mer tid enn det han faktisk har. Jeg er liksom ikke jævlig ivrig på ballen og spurter mot ballen og løper på løp og Det er det han må gjøre. Å, herregud, jeg vinner jo ikke mot han giganten der, da! Er du gæren? Jesus, han var jo jævlig mye høyere enn Odin Strong, i hvert fall. Satan. Jeg prøver å hjelpe i forsvaret òg, da. Det var faktisk høyrebekken vår som ble banens beste i forrige kamp. Ricardo Pereira, eller hva han heter. Oi. Pff, OK. Det var et veldig dårlig innlegg. Og så er det veldig kult at Martin Ødegaard gjør det såpass bra i Arsenal, da. At han er til og med kaptein nå, liksom. Det er jo superkult. Generelt at nordmenn gjør det bra i Premier League. Haaland også. At han gjør det veldig bra i City, er jo moro. Hadde han bare gjort den suksessen på landslaget og United istedenfor, så hadde det vært supert, men nei da. Siden Fernand spilte i Siden Fernand spilte i City, så måtte han også spille i City, tydeligvis. Det er sånn æsj. Hvorfor måtte du gjøre det, da? Hvorfor er det så jævlig viktig for deg, da? Du har spilt under Solskjær, kom igjen, da. Hadde han vært fortsatt trener i United, så kanskje han hadde klart å snakka fornuftig inn og fått den til å gå til United isteden, men jeg tror ikke det. Men, ja. Da har vi jo Ronaldo òg, da, så hvis han skulle konkurrert mot Ronaldo på hvert spiss der, så altså, det kunne vært de to på topp, da, hvis det hadde fått en formasjon som var to spisser. Så hadde jo det vært jævlig kult. Haaland og Ronaldo ved siden av hverandre, liksom. Det hadde jo vært helt sjukt. Men, ja. Han skal jo sikkert ha så jævla mye i lønn nå. Jeg vet ikke hvor mye de betalte for den, jeg, City. Men jeg tror ikke det var så lite, akkurat. Jeg tror han har ganske mye penger i uka òg. Å, olé! Å, for et skudd! Å, det er deilig å se. Random feiring. Jeg bare trykte på noe. Nei, så skippa han, da. Jeg tror han skulle til å danse rundt, men så skippa han feiringa. For en suser! Yttersida av foten nå. Å, det er yttersida av foten. Å, deilig. Nå har vi kommet til skudd... Nei, i målform, vet du. Han skulle til å legge seg inn og gjøre en sånn feiring. Jeg tror han skulle til å spinne rundt på bakken eller noe, men så skippa jeg feiringa. Jeg vet ikke åssen jeg gjorde det, men
13 mål i Premier League. Ja, det synes jeg husker riktig der. Deilig. 1-0 mot Spurs etter 37 minutter. Deilig å se. Å, vi stjerner nesten nå. Deilig. Jeg håpet at jeg skulle få til et bra skudd der, og det var hardt. Det var ekstremt hardt det skuddet, altså. Nå tok jeg hjemmedrakt nå, da, for jeg vil ikke gjerne bruke hjemmedraktene før julaften kommer. Det er jo 3 dager til julaften i den timelinen her nå. Jeg løper i midten, jeg. Oi, jeg står offside. Legg den til midten der. Er så dårlig! Skulle lagt til Pogba først og så til meg. Kunne jeg sendt en suser til. Nei, jeg var redd for at et mål ikke er nok, altså. Jeg bare føler seg at de kommer til å klare å få til et eller annet mål der. Men De Ligt er solid, vet du. Det er så deilig å se at De Ligt er så solid som midtstopper, altså. Åh, at vi har han i stedet for Maguire er jo... Ja. Også det med Maguire, jeg vet ikke helt hva de tenker å gjøre der. Men det er kapteinen vår, altså, og han gjør så mye... Du, ja... Det er ikke bare når han har ballen, men når han ikke har ballen også. Ah! Det var det jeg sa, jeg var redd for at det kom et mål. Og det kommer selvfølgelig rett før pause. Det er seriøst på overtid, han skårte på overtid. Wow. Du kan ikke gi Harry Kane så mye rom, altså. Han skårte de seriøst rett før pause. På overtid. Wow. Nei, det er som jeg begynte å si på at Harry Maguire, det er kapteinen vår liksom, men han gjør så mye kleint når han har ballen og ikke han har ballen. Ja, og jeg vet ikke om han har alltid vært sånn. Vi betalte jo 80 millioner pund eller noe sånt for oss, så det var jo en spiller som sikkert var bra på et eller annet tidspunkt, men jeg har ikke sett noe høydepunkter fra han. Jeg vet ikke hvor bra han var i Leicester som vi kjøpte den fra, men... I United i hvert fall, så han gjorde det greit i starten, tror jeg. Han skårte vel på en corner på en eller annen kamp mot en viktig lag også, men... Ja, men nå kan det at kritikken har kommet til en, at han virkelig har begynt å tenke på det nå, at det er det som har gjort at han har blitt så dårlig nå i det siste, jeg vet ikke. Jeg tror det var en kamp hvor han faktisk ble buet på når han hadde ballen av hjemmefansen, og det er jo ikke greit. Men, nei, det må skje et eller annet der. Han må bli byttet ut eller et eller annet, for vi kan ikke ha en midtstopper eller kaptein som presterer sånn, altså. Det går ikke. Åh, så dårlig. Han fløy jo langt opp på tribunen. Nei, det er som jeg sa, jeg var redd for at de kom til å score et mål, og Harry Kane fikk nok rom til at han fikk avsluttet der, og da skjer det. Dessverre. Etter at jeg skårte den sus her nå, da. Æsj. Nei, vi må bare score flere mål, vi. Det er ikke noe mer å lure på det. Helvete hvor mange de var i midten her nå. Jesus. Kommer Martial innpå. Altid han og Rashford som blir byttet innpå i løpet av en viss... Kan du flytte deg? I løpet av en viss tid. Åh, den... Æsj. Nå er de veldig til å presse. Kan vi få til noe her? Nå er det veldig mye sentring på vår banadel her. Nå hjelper vi forsvar liksom på at vi skal klare å komme oss oppover. Og så rekker du ikke den. Ja, hallo! Skal jeg ta han? Ja. Åh, den så nærmere ut enn det den egentlig var. Var det Pogba som fikk huet på den? Er det corner? Åja. Høres så mye rare skrik på den tribunen noen ganger, ass. Vinn den! Åh, dæven. Hvor er... Ja, der er De Ligt. Jeg prøver å finne De Ligt i det, for han pleier å avslutte på de cornerene. Men nå har de skjønt taktikken min, så nå presser de meg med en gang jeg får ballen ut der. Ok. Åh, dæven hvor mange det var her plutselig. Holy fuck!
Bare motspillere her, jo. Å, Pogba, hva er det du gjør? Skal du også gi bort en ball til en tilskuer? Skyt hun langt opp på tribunen. Der kommer Rashford også. Det er klassisk Mourinho det nå. Han sine supersubs. Som egentlig ikke er supersub, for de skårer jo ikke. Ja, jeg ser Rashford. Du hørte at jeg kalte deg en ikke-supersub nå. Så da ble jeg irritert. Kom igjen, Hamilton! Skyt! Yes! Nydelig, Hamilton. Hvor faen spiller du? Jeg har aldri hørt om deg egentlig før jeg møtte deg i FIFA her nå. Jeg tror jeg søkte opp, men jeg har allerede glemt. Jeg søkte opp sist, men jeg husker ikke hvor han er fra. Hamilton... Jeg vet ikke fornavnet han, så det er i hvert fall ikke han som poppet opp her, i hvert fall. Jordan Hamilton, det er ikke han. Han er ikke første Hamilton som popper opp engang. Han har jo et eget tryne da, så han må jo være litt populær, i hvert fall. Hva heter han til fornavn da? Så kommer det opp noe mer. Nei, det står bare Hamilton. Jeg må finne ut hvor han spiller, ass. Men han skårte, det er det viktigste. Vi trengte det målet der nå, altså... Vi fortjener å vinne. Jeg synes det. Vi har spilt bra den kampen der. Fått et nydelig skudd. Jeg synes vi spiller bra når vi sentrer, når vi angriper. Vi gjorde en liten feil å ikke markere Kane når han hadde ballen i sted, og det ble det målet. Men ellers så gjør vi det bra. Se på der, da. Ja, som støtte. Deilig takling. Fikk jeg aggresjonen... fremgang, ja. Å, helvete, hun er de mange her, da. Prøve meg på deg igjen, ja, Rashford. Der var det jo ingen, da, så jeg vet ikke hvorfor du la inn der. Conte. What the fuck er det de gjør? Det er sånn det blir mål ut, da, sånn der konstant passning her. Ok. Jeg visste det, jeg skulle sentra i stedet for å prøve å gå litt inn. Fader. Dammit. Daven. Jeg er på helt feil plass, kan du flytte deg? Åh, ja, det er jo ikke sjans. Jeg ble jo sandwich, altså. Hva faen er det de gjør? De sentrer frem og tilbake. Åh, herregud. Nei, kunne ikke det gitt. Hver gang de får ballen, så er publikum bare «Åh, skår!» Jeg er veldig sulten på den utligningen, men... Nei. Se, han holder meg da! Dommer! Da kunne jeg løpt forbi, og så så jeg at det var en som kom opp på toppen der. Jeg vet ikke om det var Pogba eller Bergwijn eller hvem det var, men det kunne ha vært et mål. Han har holdt meg igjen. Tydeligvis er det lov. Klarer du å få den opp til meg her nå, da? Langskudd! Åh! Litt mer i et av hjørnene, da. Odin. Skulle bare tatt et vanlig skudd, egentlig. Kan dere slutte å bli så jævlig gira hver gang de får ballen og går opp på vår banadel? Det skal ikke bli noe mål her nå. Det skal ikke det! Jeg skulle ikke sagt noe! Faen! Du kan ikke la Harry Kane... Det er det likt også. Du kan ikke få det rommet der. Da blir det mål. Så er det rett før slutten. Det var rett før pause i stedet. Nå var det rett før slutten. Jeg er så lei av disse uavgjort kampene. Det er så dårlig. Pogba får den videre. Nei, vi får en seriøst enhet uavgjort.
Nei, det er et lag som ligger på 13. plass eller noe. Seriøst. Åh. Bare blås av. Blås av. Blås av! Blås! Ja. Da ble det uavgjort mot Spurs. Jeg hadde syntes det hadde vært greit hvis de var på 4.-plass eller noe, men de lå seriøst på 13.-plass eller noe, og har hatt veldig, nesten mer tap enn seier her, så, og vi fortjente å vinne den her, men av de to sjansene Harry Kane fikk, så skårte han selvfølgelig på de. Jeg tror det var et eller annet med skrika til de Spurs-fansa, så var det et eller annet som kom ut, som ga han... Det er det han tenner på, tydeligvis, når publikum skriker på han og jubler for han. Det er da han presterer. Harry Kane skårte begge. Rett før pause og rett før slutt. Fy faen, ass. Der fortjente vi å vinne. Og jeg er spent å se på statsa, egentlig, for der tror jeg vi var bedre. Da fikk jeg 9,2 i vurdering, da. Det er jo veldig bra. Ja, 8 skudd, 3 skudd på mål. Ok, vi gjorde ikke så mye bedre enn de. Men, nei, vi fortjente å vinne den, ass. Vi var banens beste, 9,2 rating, det er det høyeste vi har fått i dag, egentlig. Hvem var de banens beste, det er jo ingen tvil, egentlig. Det er jo, ja, Harry Kane, selvfølgelig. Fader, altså. Det var kjipt å bli kokkblokka så jævlig, både, ja, av Kane der. Det var ikke greit, men, ja, ja, det ble et uavgjort her også. Ja, folkens, da ble det uavgjort mot Spurs. Som sagt, jeg hadde syntes det hadde vært greit hvis de var litt høyere på tabellen, men siden de lå på 3. eller 14. plass eller sånt nå her, 14. ja, med 7 tap, 7 uavgjort, liksom, så tenkte jeg, det her kan vi faktisk klare å vinne. Men det ble 2-2, dessverre. Sånn er det. Skal vi se, hvem er det vi skal møte neste del av? Det er Newcastle. Olje... klubben, holdt jeg på å si nå. Nå har de jo så masse penger at de kan bade i de nesten. Så de har sikkert kjøpt masse spill. Ja, de har ikke det de spill her da, for jeg tror ikke de hadde oljebaroner, holdt jeg på å si, i ryggen da. Men vi ser hvordan de gjør det på tabellen da, det kan jeg sjekke. Newcastle, de ligger på 11. plass med 6 tap, 8 uavgjort og 4 seire. Veldig mye uavgjort blant disse lagene her, men det skal ikke vi gå for. Vi skal alltid gå for seier her. Det er det vi prøver på hvert fall. Men vi tar avslutter her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer FIFA på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær snill abonnerer, folkens, så vi klarer å få den kanalen her litt større. Med over 3000 abonnenter. Nei, 3000 abonnenter. Det har vært deilig. Med over 3000 videoer, så synes jeg kanalen fortjener litt flere abonnenter. Og det håper jeg dere er enige i. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.